Du kan ta en samegrovis. Ja! Den jo veldig snill. Mm. Dette var altså på sånn yrkesutbildningsgrein. Og så var det da de skulle bli murere. Og så blir de da skal opp til fagprøven, altså til testen. Og så kommer førstemann inn, og så spør da sensor. Hvorfor vil du bli murer? Nei, sier han, jeg elsker å se byggverk reise seg. Jeg skaper fra bånda, det blir så flott. Mm. Ja, det veldig bra, sier sensor. Så kom sammen. Han ville bli murer. Og så spør han, hva tenker du på når du ser et vakkert byggverk? Jeg tenker på... Ja, men når du ser leka-blokker og byggeblokker, hva tenker du på da? Jeg tenker på... Ok. Men når du ser en sementsekk, da, kommer en sekk med sement, hva tenker du på da? Da måtte du liksom... Jeg tenker på... Ja, men du kan ikke si det. Hvorfor gjør du det? Jeg tenker alltid på... Ja, dere synes ikke... Hørtes noe ut som er mer enn fra Fredrikstad, men... Nei, det er fra Finnmark. Hva syntes du om vitsen, Erlend Elias? Skjønte jeg ikke den? Jeg syntes ikke den var noe morsom.